an å løpe så fort? Herregud, så mye energi. 8 går av, liksom. Så mye energi. Takk. Prøv børn. Hei! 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 Kjøpte du jordbær? Jeg har kjøpt noe gulost. Kjøpte du ikke jordbær? Samme det vel. Gulost er gulost. Hei, venn. Hallo. Mutter'n. Samme det vel. Barn er barn. Ja. Så dere ser helt forferdelig ut på morgenen, sånn som dette her. Så ikke få panikk. Med Straightening Magic så blir håret helt rett og helt glansfullt på 2 sekunder. Jeg kan demonstrere nå. Og dette her blir resultatet. Se så rett og så glansfullt. Og alt ved hjelp av Straightening Magic. Jeg anbefaler det. Gorgeous, gorgeous. So straight. Oh,